Nå skal vi lage en kreativ konvolutt. Dette er det du trenger. Og når vi begynner nå, så trenger du bare ett ark. Vi finner 1 cm på linjalen vår. Vi legger 0, eller kanten på linjalen, der hvor 0 er, legger vi helt i kanten på arket. Og så tegner vi opp en liten prikk eller strek, der hvor det er 1 cm. Dette gjør vi 2 ganger, sånn som dere ser her. Og vi skal gjøre det samme på andre siden også. Grunnen til at vi trenger 2 merker, der hvor det er 1 cm, det er for at det skal bli lettere for oss å tegne en rett strek nedover hele arket. Denne streken er nå 1 cm tjukk nedover hele siden av arket. Det samme gjør vi på andre siden, sånn som her. Det neste vi skal gjøre er å brette arket. Og for å vite at brettene våre blir i riktig størrelse, så kan vi bruke linjalen og måle slik at den øverste delen, der hvor de ikke er brettet, den er 8 cm. Og den nederste delen da er ca. 11 cm. Jeg sier cirka, for det er ikke så viktig at det er akkurat 8 cm og 11 cm. Nå har vi brettet den 2 ganger, og da ser dere at vi har 3 deler. 2 av delene er like store, ca. 11 cm, og den siste delen er 8 cm. Nå skal vi klippe noen bittesmå hakk inn. Og så skal vi, nå skal jeg vise dere hva som skal klippes vekk. For det som jeg farger her nå, det skal vi klippe vekk. Og jeg klipper et lite hakk inn først. Så skal jeg vise dere hvordan vi bretter disse små sidene her inn sånn 1 cm. Det har vi jo målt allerede. Og nå skal disse andre klippes vekk. Så alt som jeg har markert med blyanten min, det klipper jeg nå vekk. Når du er ferdig med å klippe vekk, så blir arket ditt noe sånn som dette. Disse 2 sidene på kanten her, de bretter vi inn, sånn som jeg gjorde i sted. De skal vi ta lim på, og så bretter vi den sammen som en konvolutt. Når du limer, så er det veldig lurt å ha noe under, sånn at du ikke søler lim på bordet. Så her tar jeg baksiden av en bok og legger under. Du kan også bruke en bok eller et annet ark og legge under. Så tar man lim bare på den tynne lille kanten. Her ser dere at jeg har sølt litt på boka mi, og det er fint hvis det ikke kommer på bordet. Når du har limt, så bretter du konvolutten sammen. Nå er jo egentlig konvolutten din ferdig, og du kan dekorere den som du vil. Jeg tegner på et ansikt og fargelegger. Det er som en slags rev eller hund eller noe sånt nå, med store øyne. Og nå kommer vi til den morsomme delen. For nå tegner jeg opp det som skal være inni
på en måte inn i munnen til reven. Og det litt gøy, for da kan jeg ha masse små tenner, hoggtenner, og en tunge som stikker ut, og fargelegger inn i munnen også. Så det blir litt morsomt for den som skal åpne den senere da. Fargelegger litt sterkere nå, så det lager skygge. Der er den ferdig. Og her ser du noen andre eksempler på noen ideer som noen andre elever har kommet opp med. Dette er en ganske fri oppgave der du skal lage din egen kreative vri på en konvolutt. Og det finnes masse ideer på internett også, så hvis du ikke likte noen av disse ideene her, så kan du søke på nettet og finne masse inspirasjon der.